For 100 år siden var denne mannen en ekte superstjerne. La meg introdusere deg for Fridtjof Nansen. Nansen var en polfarer. I 1888 ledet han den første gruppen som lyktes med å krysse Grønland. Han var også en dyktig vitenskapsmann. Forskningen hans på nervesystemet var banebrytende. God i sport og Norges første ambassadør i London. Alle elsket Nansen, men det som skjedde videre var enda mer imponerende. I 1918, da første verdenskrig tok slutt, trengte millioner av mennesker hjelp. En ny internasjonal organisasjon ble opprettet, Folkeforbundet. Målet var å bevare fred og løse konflikter. Folkeforbundet bestemte seg for å ansette Nansen for å finne løsninger. I Russland hadde det vært så tørt at det var vanskelig å dyrke mat, og millioner av mennesker døde av sult. Nansen reiste til Russland for å se situasjonen med egne øyne. Nansen var veldig populær, og han var også en flink foredragsholder. Det kom til nytte da han startet en kampanje for nødhjelp. Nansen var en effektiv leder og en handlekraftig mann. Han deltok selv i hjelpearbeidet og gjorde alt fra å sjekke maten til å organisere transport for mer enn 400 000 krigsfanger. Etter Første verdenskrig hadde mange landegrenser endret seg over hele Europa. Mange av dem som hadde flyktet fra landet sitt kom i en vanskelig situasjon. De tilhørte ikke lenger noe land. De hadde ingen identitetspapirer for å bevise hvem de var, og hadde derfor ingen grunnleggende rettigheter. Nansen introduserte Nansen-passet, en løsning som ga myndighetene muligheten til å gi identitetsbevis til statsløse flyktninger. Nansen-passet ble raskt en suksess og hjalp hundretusenvis av flyktninger i deres nye hjemland. Nansen hjalp så mange mennesker at han fikk Nobels fredspris i 1922. Det var en stor anerkjennelse av arbeidet han hadde gjort for å løse store utfordringer med kreative løsninger. I tillegg til æren og oppmerksomheten mottok Nansen et stort pengebeløp. Og gjett hva han brukte det på? Han donerte hver eneste krone til mennesker i nød. Nansen sluttet aldri å jobbe på vegne av flyktninger, og han forble høykommissær for flyktninger til han døde i 1930. Selv om definisjonen av en flyktning har endret seg siden den gang, er det mye å lære av Nansens metode. Han pleide å si «Nestekjærlighet er praktisk politikk». Nansen mente at å vise godhet var den beste måten for å sikre fred. Han brydde seg mer om mennesker enn politikk og ideologi. Han mente at det var i alles interesse å hjelpe andre, uansett politikk, religion eller etnisk bakgrunn. For Nansen var det å gjøre ingenting rett og slett ikke et alternativ. Hvem skal du hjelpe i dag?